slikt i dag, da så ser du kanskje etter en bolig som er nærme T-banestopp eller busstopp eller sånn. Men jeg tror det kan faktisk være smart å se litt hva utbyggingen som er planlagt å gjøre. Så da vil jo det automatisk bli mer populært og i ettertid etter den er vårt utbygd. Så der er nok sett til Oslopakke 3. Så jeg ville anbefalt å bare undersøke den da. Her er jo litt oppsummert av en kart som jeg fant på nett. Her viser jo litt hva som er eksisterende og hva det er et plan om å utbygge da. For eksempel T-banen til Ellingsrudåsen, den stopper jo her da. Nå ser det ut som den skal forlenge den til Visperud. Så vil jo automatisk si at da vil det kanskje Visperud bli et mer attraktivt strøk når den er ferdig utbygd. Det samme gjelder jo for eksempel T-banen til Fornebu. Så jeg tror det kan være smart å tenke litt den veien og se hva som er, blir utbygd de kommende årene. For da vil du få en automatisk prisvekst når det er ferdig utbygd. Så bare være litt i forkant av når ting blir utbygd. Så også, her er jo litt om detaljer om Oslopakke 3 da. Det legger jo hovedsakelig opp til at folk skal ikke kjøre og reise så mye inn i byen med egen bil. Oppfordring til å reise med offentlig transport. Det er hovedsakelig det det dreier seg om. Så jeg skal se om jeg legger med de linkene her i videobeskrivelsen. Og det samme er jo også å sjekke ut litt zonekarter til ruter. Det er jo liksom prismessig, du må jo betale månedskort da, i par måneder, her i Oslo. Så hvis du reiser litt utover sånn, til Lillestrøm da, der som Olav Thon anbefaler, også Skier, det har vært gjort ekstra zoner da. Så jeg har jo sjekket prisen utifra zonekort der da. Så det har vært jo litt forskjellig voksen da, kun Oslo, zone 1 og 708, så det er 2 da. Så blir det jo drastisk økning til 1256. Hvis du skal reise lenger ut enn det da, så blir jo det alle zoner, og da blir jo det 1800. Så det er jo litt handlig om å kalkulere litt i budsjettet da, hva? Det er jo ikke så masse sånn her og nå, men på sikt så blir det litt da. Hvertfall hvis du skal gjennom alle zonene hver dag frem tilbake. Så. Ja, så det var bare en liten kjapp update på det, og så anbefaler jeg å bare følge YouTube-kanalen min og nyhetsbrevet, så blir det oppdatert. Snakkes!